jo glad i byen, og du blir glad i ungdommene. Og det er noe med det å merke at når en engasjerer seg, så... Ja, du får bare lyst til å på en måte være enda mer til stede. Og det å... En merker det at ungdommene lurer på hvorfor gidder du å være vatter av. Hva sier at du gjør dette? Og det at de merker at vi bryr oss. Og jeg tenker at mer og mer voksne som er med på det, så ser de bare at vi bryr oss. Og det tror jeg er kjempeviktig. Så. Der var det ingen folk. Samt med det som skjedde sist, helse viser jo viktigheten av at det er folk ute. Det å ha trygge voksne ute blant ungdommer, særlig på kveldene, det er utrolig viktig. Men nå i koronatiden så vet jeg at de har vært innom kjøpesenter de går og snakker med folk. Og så det er trygge, gode voksne som gjør at ungdommene er trygge, at det skjer mindre kriminalitet og det skjer mindre alvorlige hendelser. Men jeg tror av de som går nærmere opplever at det er givende, og at de opplever at det er en viktig bidragsyter til å få et godt sentrum da på kveldstid og ta vare på ungdommer. Nå på en måte samarbeider med Møllekjelleren, sånn at når de er åpne, så har vi kontakt med deg, sånn at vi også kan ringe hverandre hvis det er noe de vil at vi skal gå noen plass, for de vet at det er ungdommer heller. Det er jo Blå Kors Bryne som har fått oppdrag av Team kommune. Så Blå Kors Bryne har du ansvar for fredagene, og da har vi et fast fredagsteam som er ute fra Misjonskirka og Bedehuskirka. Det er også noen som ikke er med i kirkene, men i hovedsak så er det de to som har ansvar da, på fredagskveldene, så da er vi et fast team. Og så er det lørdagene, da har vi engasjert foreldre til ungdommer på ungdomsskolen. Så da har jeg på en måte i oppgave å koordinere det, at vi får et team på lørdager. Og så er vi også i gang på Kverneland. Alle som har to føtter som funker, kan gjøre det. Vi mennesker, vi trenger også å ha en oppgave som er enkel. Sånn at vi kan hjelpe til her nede på jorda. Jeg tror dette er perfekt for alle egentlig. Til og med du kan være med her. Så ser en jo det at det er samarbeid mellom Misjonskirka og Bedehuskirka. Gjør jo at en får en kontakt, blir kjent med hverandre, og tenker det at vi får være en velsignelse til byen i lag på den måten, er jo ja, det blir en velsignelse for oss selv også. At vi går med fredens evangelium bare med å gå ute. Det handler ikke om at vi på en måte skal, en trenger ikke forkynne en gang, men det er noe med at vi kommer med et lys med deg og meg, og det kjenner jeg er en sånn, det er jo bare helt nydelig. Ingen tvil om at det er bra for en kirke og for kirke å være til velsignelse for byen, og dette er en god måte.